Velkommen til en ny video. Altså, det er jo en... Det er jo en evighet siden egentlig jeg har vlogget. Og så fant jeg ut her i går at nå skal vi tilbake igjen. Greia er, det har vært en liten pause. Jeg trengte kanskje litt tid. Det har vært så mye jobb, og jeg har egentlig bare hatt behov for en liten pause. Oi, når jeg beveger meg i senga, så rister hele kameraet. Skal håpe at jeg får stabilisert det. Men ja, så jeg har liksom bare trengt å fokusere mer på jobb nå i siste innspurt. Vi har ferdigstilt kolleksjon, og vi har på en måte hatt veldig mye å planlegge for neste år. Nå er jeg egentlig veldig mye satt. Ting er liksom på plass. Og jeg begynner liksom en ny sesong, og jeg gleder meg. Så ja, og kolleksjonen er forresten helt vill. Jeg vet ikke om det blir reklame når jeg sier ja. Anyways, vi setter på en liten reklame der, men det er jo for Urban Pioneer som jeg jobber for, som også er på en måte, ja, meg og min kjære sitt merke. Sammen med noen fantastiske andre mennesker, vel å merke. Så ja, og som dere ser, så er jeg ikke hjemme. Jeg sitter her i tidenes lys. Det ser jo ut som et studio, og det er rett og slett fordi jeg er på Caledonian Hotel. Så jeg har utsikt her, og altså, det er jo helt fantastisk fint her. Så jeg våkner jo opp til den villeste morgenen. Jeg skal legge inn et klipp her, hvordan det så ut, altså. Det var helt fantastisk. Så når du da ligger i senga og våkner opp, til dette her, og bare, ja, det var jo bare helt oransje, det var liksom, det bare brant på himmelen, så det var utrolig fint. Men ja, i går var jeg da ute med Monica, og vi hadde da et mini-julebord, hvor vi spiste noe god mat, koste oss, vi gikk på Bønder i byen, som er en lokal plass her i Kristiansand. De har også mat ifra Søngene, som da er den bygda som jeg er fra, og hvor vi bor. Med andre ord, kortreist mat, og vanvittig, vanvittig godt. Men dere, jeg tenker når jeg først er her, så må jeg jo vise dere. Oi, nå var det jo a mess. Det er noe med sånne pynteputer som jeg bare ikke er så veldig fan av. Så, vi viser uten pynteputer. Så her har altså jeg sovet i natt. Og som dere ser, utsikt den veien. Og ikke minst her. Og for ikke å snakke om dette. Og ellers så må jeg også vise dere. Sjekk dette. Bade. Altså, hallo! Det er så fint her. Det er liksom svart marmor. Ja, dere ser. Og dette gigantiske speilet. Ja, jeg går bare med skikkelig sånn digg kjole da. Jeg til og med bare tøkker den opp i strømpebukser, bare for å gjøre den litt kortere. Men ja, litt digg når jeg skal gå med høye støvletter bare, og ha en litt sånn digg kjole og null genser. Men ja, nå, jeg var litt usikker egentlig hvordan jeg skulle legge opp dagen i dag, fordi at å sove her var helt magisk. Jeg har jobbet litt på morgenen, jeg har liksom fått ordnet egentlig mye av det jeg skal, og så blir jeg nødt til å handle julegaver. Altså, er det bare meg som ikke kommer i gang med julegaver, eller? Så det er nå 22. Ja. Nei, 21. 21. Og jeg mangler egentlig alle julegaverne. Eller det vil si, jeg har lagt inn en del av de og på en måte ordnet de via jobb. Så det er ganske deilig. Og så er det til disse her litt mindre familiemedlemmerne da. Så det er de vi skal fikse julegaver til i dag. Og så skal jeg møte en venninne senere igjen, og ja, prøve å bare nyte denne dagen. Ah, ja. Og så har dere sett noe så fint. Åh, jeg bare elsker dette rommet. Det er jo helt magisk. Men ok, nå samler vi sammen her, og tenker egentlig at vi kommer oss ut døra. Så ja. Vi hiver oss. Og by the way, hallo, jeg viser dere der. Min store søster, hun er jo bare verdens beste frisør. Og dette her er liksom dagen der på. Hun fønte håret, eller først og fremst striper og fjerner ettervekst. Så nå tok vi ikke så tett for at jeg skal la det gro litt ut og på en måte bli litt mer naturlig ettervekst når det gror ut.
hvor farger liksom disse. Jeg vil alltid ha litt massive striper her. Og så, ja, fødte det, og bare liksom hev inn noen nye produkter som hun hadde fått. Og ja, veldig gøy. Og altså, jeg er så fornøyd. Hun holder liksom bare håret mitt sunt og friskt. Det blir jo forresten reklame, fordi at, ja, den behandlingen er en gave, men ja, shit. Skal sies at den behandlingen har vært en gave siden jeg var 14 år. Men ja, reklame. Sånn er det. Ok, nå mener jeg det, nå hiver vi oss ut. Jeg merker at siden det er så lenge siden jeg har vært her, så blir jeg egentlig litt pratsyk. Men det gjør jo ikke noe. Nå hiver vi oss av gårde og kjøper julegaver. I'm in line with the stars, I'm in sync with the earth. Ten toes deep, flower child from the turf. I never switch sides, like even when I die, I'm a ride for the squad, ladder ties in the hearse. I've been on a vibe, kinda hard to describe. I'm in between, I'm good and it's fine, but I'm tired of the grind. Then I come alive in the night to realize I'm in the middle of the time of my life. I never sold pack for the stack, never lied on the rap. Got a bag from the way that I write it. Queen looking Tyson, do that ass the vibe, doing 80 to the house. Then I hit it to the sky, change haters on a tirade. Hei dere, nå har jeg kommet meg tilbake hjemme. Litt kaos på kjøkkenet, og ja, prøver ikke å filme det. Og skal til å lage noe lunsj. Jeg har da bestilt hjem en kokebok, og den er da vegansk, eller om den er vegetar. Men det er i hvert fall ifra Hanne-Lene Dahlgren. Jeg har fulgt opp på Instagram og bare sett litt det hun lager, og synes at hun er sykt flink, og jeg synes mye av det smakte veldig godt. Så nå tenker jeg at vi skal teste, om ikke det kanskje er hele oppskriften, men jeg bare ser i annet nå, og så holder jeg på å lage wraps, for det er det jeg har pleid å ha til lunsj for tida. Så ja, jeg fikk handle litt julegaver og sånn, men jeg er ikke helt i mål. Men til slutt måtte jeg egentlig bare hive meg rundt. Jeg har litt dårlig tid også. Så nå blir det lunsj her. Ok, dere. Ja. Jeg har fått spist litt, jeg har fått jobba litt, og også fått sett litt YouTube. Og, gud. Ja, en ting som ikke dere vet. Hallo! Som ikke jeg har vist her på YouTube i hvert fall, det er jo at jeg rett og slett har fått en liten baby. Han heter Todd. Og han er en liten, liten fyr. Hvor er du? Hei. Hallo. Kan du si hei? Det. A couple nights at the flat. To be real, could you see me making moves while I'm at? I'm still on the grind, limit time when I chat. Burning down sage, keep the demons away. When I rather give a piece of myself to the page. I'm doing for the praise, love, that's just how I'm made. See the truth in the glass in the mirror. Do it at me, old man, trying to pass in the fear. You're the first one to talk, but the last one to hear. Eyes blurry, but I couldn't see that. Any clear, damn. Start to feel like I'm on one. Settle in, I'll be here for the long run. I'm a slave for the cash, got... God morgen, dere. Det er en ny dag, og i går hadde jeg egentlig bare besøk av Lise, og vi koste oss, og egentlig bare slappet av, pratet, ja. Så nå holder jeg egentlig på å stelle meg. Jeg har fått lagt litt base. Ellers så skal jeg en tur på kontoret nå, skal hente noe post, jeg skal fikse et par små ting, og så skal jeg tilbake her, og pakke litt pakker, fikse litt av det siste. Men ja, så jeg blir litt frem og tilbake. Jeg har egentlig ikke helt idé om hvordan det blir sånn, hvilken rekkefølge jeg blir nødt til å ta det i. Nå har jeg egentlig ikke kontroll. Jeg tenkte jeg sier i hvert fall hei og starter opp. Og så får dere egentlig bare følge med, og så ser vi hvordan rekkefølge det blir egentlig. Ok, dere.
Det ble både mascara og lip liner og alt. Når man først begynner, fyser det. Men en ting jeg tenkte jeg skulle vise dere, det var lip lineren jeg valgte. Fordi den er ny. Nå tok jeg kun lip liner, og så tok jeg bare leppepomade. Men denne her, det er Kaja sin... Kaja Cosmetics, og han heter... Louisa. Nei, der. Der. Han heter Louisa, Kaja Cosmetics. Og den er faktisk syk god. Ellers så pleier jeg å bruke egentlig mye ifra henne. Jeg synes at Bianca Ingrosso er veldig flink, og jeg liker veldig godt å handle derifra. Og ja, så har jeg egentlig foundation. Nå har jeg ikke den på meg, men jeg har foundation derifra. Jeg har solpudder eller sånn bronzing-greier, det har jeg på meg der. Jeg har egentlig highlighter og masse forskjellig også, men ja, jeg bytter jo litt på det selvfølgelig. Så nå bruker jeg blant annet settingpudder ifra Freya. Det synes jeg var sykt nice, faktisk. Og da bruker jeg det bare, jeg vet det er mange som liksom baker sminker veldig. Jeg bruker først foundation, og så har jeg setting powder. Og da, i stedet for å bruke liksom en skikkelig tung og på en måte sette hele ansiktet, så... kom jeg over ok der. Så kom jeg over at det er flere som bruker bare sånn små til å kunne liksom sette akkurat på de punktene. Jeg setter for eksempel alltid i panna, nesa, rundt nesa, sånn hele tiden, altså, det er faktisk digg å gjøre det, og her, for det at jeg setter det sånn at sminket for det der jeg liksom fort blir shiny, eller sånn som jeg får alltid streker her. Fordi jeg smiler så mye, så ja, så da er det litt sånn at jeg får satt foundation og ikke bare dunker den på sånn som jeg gjorde før. Så jeg vet ikke, jeg føler liksom, ja, det er så mye lys, jeg kan se det ordentlig, men ja, veldig fornøyd med det. Ok, nå skal jeg bare sjekke mail en siste gang før jeg går på kontoret, bare se at jeg har alt under kontroll, og så skal jeg hente litt varer. Jeg skal også hente en pakke på øv til jobb, ja. Og så tror jeg kanskje at jeg får tatt juleferie etter det. Jeg håper det. Det hadde vært så sykt deilig. Så, yes, da hiver vi oss. Snakes in the grass, no breaks on the head, but it's all fun. We done seen it all, heard it all. Heard enough, give me space before I murder y'all. 10 bad tear, I'ma curve them all. 12 missed calls and I still made a curtain call. Light it up, lighten up. Hear him talking, ain't right enough. Tighten up. Everything that I came for, I left with. I don't bang sets, I just bang on the set list. Going past up, but when I came for the breakfast, put me in your prayers, I might put you on the guest list. Young, tell me reckless. Gold in my soul, got the same on my necklace. Nå er det litt siden jeg kjørte fra jobb. Jeg har... altså, sykt irriterende som jeg har. Det er veldig viktig å ha med seg ekstra pose, men den trenger ikke å ligge i siden. Nei, jeg har rett og slett ja, kjørt fra jobb, fikk gjort litt der og litt sånn, ordnet litt julegaver. Og så nå fant jeg ut at jeg kan ta dere med og kjøpe julegaverne. Så nå har jeg vært på Tangvall, når jeg har kjøpt noen julegaver her. Og så skal jeg egentlig av gårde nå med noen vareprøver som jeg har baki her, og levere de til designeren vår, som bor ikke så langt under her. Og så fikse litt småting der også. Herman. Det er jo ikke noe gøy for dere å bare se at jeg løper rundt og fikser tusen ting. Anyways, ja. Det var bare en liten update midt oppi alt her.
er en ny dag. Eller, det er ikke morgen da. Klokka er 11:55. Men jeg holder på i et kaos. Jeg kan ikke vise for mye, for det er en liten julegave her. Og ja, men nå holder jeg på å pakke litt julegaver. Vi må begynne kanskje med den som skal pakkes inn i lekepapir. Altså, husker dere når man var små og man hadde pakker under treet som var med lekepapir, og ikke bare vanlig, kjedelig voksenpapir? Det er det viktigste av alt. Så vi har jo en, jeg har to tantebarn, og da har jeg han ene som er litt stor, og så har jeg en som er ganske liten og fortsatt veldig glad i lekebutikk-leker. Så da må det pakkes inn i ekte lekepapir. Så det skal jeg gjøre først, og så har jeg jo kjøpt alle gaver, men jeg har ikke pakket inn den eneste en. Og jeg tror jeg har sånn en 11 pakker som skal pakkes inn. Pluss at, ja den kommer ut så sent uansett. Pluss at jeg skal ordne julestrømpen til Ivar. Men siden denne kommer ut mest sannsynlig på julaften, eller dagen etter, something, så kommer han til å vite om den uansett. Jeg tar og hiver meg litt rundt, og jeg vet jo ikke hva jeg kan filme og ikke i denne stua, altså, eller kjøkkenet. Så det er jo, også i tillegg til at jeg har så mye ting, se alt dette rotet. Altså, kjøkkenbenker. Men nå tar vi pakker inn litt pakker, sånn at jeg kan komme meg ut. Klokka 12, og jeg skal da rekke denne gaven. Jeg må kjøre dritlangt. Yeah, yeah. Lykke til. Altså, nå har jeg pakket så sykt mange gaver, og ja, hei, men du har ikke lov å gå på bordet. Altså, er du alt for skjønn? Nei, kan du kose med kamera? Altså, han er så kosete. Han er verdens mest kosete katt. Jeg ser ikke så fornøyd ut nå. Kan du si hei? Hallo. Han prater hele tiden. Konstant. Og så sa veterinæren, ja, dere må ikke svare noe sånn, fordi at det bare fortsetter han å prate. Vi klarer ikke å ikke svare han. Det er alltid hver gang han mjøer, så er det sånn, ja, lille venn, hva vil du? Ja, nå vil han ned da, for så vidt. Det var ikke så vanskelig å lese. Ok. Da. Nå er pakkene pakket. Jeg har samlet sammen alle pakketingene mine igjen. Jeg har en sånn egen, litt sånn kreativ, sånn her. Se alt det rotet, jeg orker det ikke. Ja, i hvert fall. Hvor jeg har alt av kort og papir og sånne ting. Så da legger jeg den ned igjen, og så må vi ut og få kjøpt den siste julegaven. Ok, vi har nå vært i byen, og de hadde ikke det jeg skulle kjøpe. Så nå kjører vi videre til Sørlandsparken. I håp om at jeg finner det der. Og hvis ikke, så blir jeg nødt til å liksom... Altså, hvis ikke må han jo få cash, liksom. alle er utsolgt. Jeg skjønner hvor vanskelig det skal være. Men ja, så nå kjører vi ut av byen og mot Sørlandsparken. Og så fikk jeg også nå en melding i forhold til at vi har fått en pakke på jobb. Så oppi alt nå, når jeg allerede hadde så dårlig tid som jeg har, så ble jeg nødt til å inn og fikse den pakken, hente den, ta den med meg, prøve den på, kommentere den sammen med designeren vår. Og så håper vi at produsenten vår får lagt en riktig prøve til oss. Jeg håper bare den prøven er helt perfekt, og at vi bare kan si dritbra, go! Men vi får se. Ok, vi er på lageret, og jeg har, altså, jeg
har så dårlig tid, jeg skjønner ikke. Men jeg fant ut, jeg går heller bare på lager med en gang. Jeg går heller på lager med en gang, og så sånn at jeg slipper innom her på vei til min søster etterpå. Nå skal jeg bare hente en pakke. Men jeg er veldig spent på hvilken pakke de refererte til. For det som er, nå har vi jo liksom så mye som kommer. Ja, det kommer så mye hele tiden. Så ja, jeg får bare gi. Ok, dere. Jeg har i hvert fall mistet helt oversikt over denne vloggen, for å si det sånn. Fordi, ja, jeg ender jo opp med å skulle lage en vlogg midt oppi alt kaoset. Altså, hva skjer med det? Men nå er jeg i hvert fall ferdig. Jeg har fått ordnet det jeg skal på kontoret, og ja. Så nå skal jeg bare hjem. Det er 20 minutter til vi skal være hos min søster. Og det skal nok, det går akkurat. For jeg trenger kanskje 5-6 minutter hjemme, og så må vi kjøre igjen. Og jeg er hjemme om, gud, det går akkurat, ja. Det går akkurat. Nei, dette gikk jo vanvittig dårlig. Kom igjen. Der. Oi. Nei, nå. Klokka er 5 over. Vi er der om 5 minutter. Jeg tror egentlig vi rakk det. Jeg vil kalle det å rekke det, faktisk. Så nå er vi på vei. Bilen er full av gaver. Og nå gleder vi oss til å gå på julegrøt. Ja.